Lad mig göra ett stort video om World Economic Forum. Det har helt nu att det halda där under från året. Globalisterna och kongshusen, särskilt bretska kongshusen. Och tar nu knuta där coronakrisen och på i allt det här. Vill jag göra bruk av det först. Och hvis du vill ta mina mening om det så har tar själv skapt corona. Kanske det läsgivet i Kina och kom över härifrån, men det är skapt av eliterna vid en särskild ändamål. Och nu brukar det. Och det som du hör nu om det är en economic reset. Alltså tar vilja nollstilla fudjarheimen, allt ska nollstillas och så ska det restartas. Alltså reset, det vill säga sätta det av nytt, stilla det in av nytt. Så att allt ska brötas. Allt fudjarheimen som man är, det är det som tar vilja om det kommer att ätna stormen eller om det får det jökna nu. Eller om det kommer att täcka en tog, det var ett man som en tetra planer. Och en bror sände mig ett här logo i det. World Economic Forum. Och han säger, Luis, detta logo är inte sintur logon och kringvarpen. Jag säger jo, det är inte löjt att ha samma arbetsgivare. Tar arbetar för eliterna, det är eliten. Kringvarp i arbetar för eliterna. Då får vissliga bo ut utan hemma. Hvis det inte får bo så fyller jag bovon som är given. Alltså från öron och större tøyindastoven tar fylgja torra føtasporen og bera som tøyindir. Det er den globala agendaen. Det er LGBT og ditten datten. Og tranniskaper og anna lort. Men så sette jeg meg vid telefonen, jeg hukte på at det er atra nudgen, altså jeg sa bøyna at det så ut som en sekstal. Ja, det var, så huksa jeg hvordan rundt det er her, hvis det skjerpa jeg sånn inn her så at jeg har møtt her og så kunne man argumentere for at dette var sekstal, men det er det likevel. Men dette er faktisk en fullkommen ringur, og så suttet jeg til, ja, men det er tema jo i snir, hikk, så suttet jeg hikk, den klena linjan skjer i jøkken troi, og hvis du byrjar her oppe, så sørst du kvært. Du sørst en linje som går nyer her, og fyr ut her, 8-6-tal. Og så vi er her, og et annet 6-tal ut her, og et annet 6-tal ut her. Så det som heter 6-tal signaler, för det första så är det till 6-tal, men det som det signalerar via skera trudja rundingar och mynda tro i 6-tal som är skåren här till ända skönligt. Det är 6, 6, 6. Låt mig visa det där bättre. Det sagt då. 6, 6, 6. Och det är det som tar arbeider for og korona merker krona. Og jeg sa fra en eldre World Economic Forum funnet, der man var fra i fjør, her som prins Charles taler, og iver hans har høttet være en krona og i kvarjen liten, LGBT-liten. Hekk iver høtten av taleren. Så dette er soppan som vi hittar på, som vi skulle åpenbart vera tvinga til å fylgja og løy, skulle halda seg kunna løye okkun. Med løya der ikkje, jeg fylgja dem ikkje til helvedes, ikkje et fet. Men det som det er, og det som genga sterkt fram med det nu, det er et anna fudjar crash, her som men tar gjerra det alt vid design. Tar av planlagt det her, tar bruka korona, tar av leisgiv korona, vi tog endamålet, at krasja fudjar heimenon atlan heim, vi tog endamålet, at tar kunne røysa det opp at tar kunne heva nekka som skal bjerga atlon, det skal alt bli digitalt, røyufæ, altså kontanter skulle avskaffast, og ta for det første var det bæra kort,
og så ver det et chip i hånden av hver mannspattene av hjørene, utan hva du ikke kan kjøpe eller selge. Det er det som vi ganger fram i møte. Og etter klaunene og klottene, heter han tusker, professor, høyre hendan til som høyre en SS-soldat, Goebbels eller et eller annet, og spørs du med, så dette patchet her, at det verilig avkommet til Hitler og hans herre djævelen. Og det som de nå arbeider for, det å få Josens merke og Josens system. Josens merke er bare noe som det farfri kunne kjøpe selge, men her er en skipan. Og en futjarlig skipan kommer å være rost, og tar vilja krasja det som nå er. Jeg har ikke tøynden under siste viko, at nå kommer tøynder utan å heime, at futjarheimeren utom Atlant heim har det ekvillig ringt. Vi tåler bare noe for krasja til at, eller tar vant at det kan få alvorlige fylker, tog at pengaflowet til akkurat som blå, eller til akkurat som streimer, hvis du korslutter det for ofte og for lange, så blir det tømt, her blir det lufthål, akkurat som vi i en ånne, du har høyt vatten renner i jøkken, hvis oljeføringen slakner for ofte, så luft i systemet, så må det tappas det av, og det kan ta en tøydevost. Det er det som det er ute etter. Det er å få det hele å krasja, og så det har klare vi en risastørre innsprengning. Du tar sitt av øtlene lykkevel. Og her var gjørst, tar altså elitan av hjørene, sitter av 6,5% av pengene i verden. En 300 manns sitter av 6,5% av pengene i verden. Sjalt de røykaste som utanfor det, de kommer vattla upp av skalan. Jeg så en skala øyneforna, det for skrujande etter millinjen, eller etter en bøyna linje, og så det et løyte prosentdel, mittel 3-5%, som øyer, altså, det for himmelhøgt opp. Og det elitan. Og det tar som sitter av banken, tar sitter av ødlun, og det tar som vi betaler alt for skatteren og alt for vi oppetter, og tar sitt og skål alt til sånn her. Og om så heimeren krasjer alt som han tar hava nok til å starte alt opp at det fløyre ferier. Og Vatikanen i Øysten en parstreavs ned. Paven en parstreavs ned. Bretska kongshus en parstreavs ned. Så her har det da. Hatt det til, ikke så vel. I Jesu navnet. Åpenberingen 13. Og stod oppi av sande havsens, og så et djaurus opp ur sjøvnen, hevande skjei hødd og tudju hødd, og pja hans er høddun tudju kronor, og pja hans er høddun godsbottan er navnet. Og djaurus som så var lukt av en leoparde, og hans er føtter var som føtterne av en i bjøtten, og hans er munnur som munnur av en leivo, og drekjen gav honom måttsøyn og sete sutt, og mikla myndeløyga. Vers 6. Og det var givet honom å føre krudjviner høylavo, og at vinna at høymon, og måtte var given honom iver ötlun attun, og tungun og tjauun. Og atler som dveljast oppi av hjørene skulle tilbya han, hvers nøvn ikkje skriva, og i luftens bøg til lampen slatra fra grunnlegging veraldarinnar. Sars du, det for å tilbya han, djaure og drekan, men til teg hvers nøvn ikkje skriva og i luftens bøg til lampen. Vi får sjå man de ikkje gjerra til. Lukt, tog som sommer vilja si at vi kunne takka djaursens merke. Det kunne vi ikkje. Ikkje skriva hvers nøvn ikkje skriva i luftens bøg til lampen og slatra fra grunnlegging veraldarinnar. Om nekrar mever hev i øyra, lat han høyra. Vers 11. Og jeg skåi et anna djaur, kom han de opp ur hjørene, og han hei 2 hodden lykka som et lamp, og han telai som en drekje. Og han utdinner atlan måtten kjøtt i fyrsta djauren framme fri hånden, og elver hjørene og tøymen som dveljast her og er tilby etta fyrsta djauret, først eilige svar var grøtt. Og han gjer mykjel undur, så at han får elda komma nyer fra himni av hjørene og i eksjøen manna. Og vittløyer tar som dveljast av hjørene, vi brudgen av hæsum kraftaverskenen,
som han hei mått til a gjera og i eksjøen Jorsins. Sigande til torra som dveljast av gjørene, at tar skulle gjera en mynd til Jore, som hei svari av en svøre og livde. Og han hei mått til a gjeva mynd Jorsins liv, AI, Artificial Intelligence, at mynd Jorsins skulle bare tala og elva, at som mennesker som ville ikke tilbya mynd Jorsins, skulle være dryppner. Etta stender nu fyrir framman. Og han velder öllun, bægi smavun og miklun, rujkun og fatøkun, frujun og trælun, at møtteka eit merskje, og i høgru håndsøyna, edla og i ender søyne. Så at ongen mævur måtte kjeipa, edla selja, utan han som hei merskje, edla navn Jorsins, edla tal navns hansara. Her vusdømur, let han som hever skil telja tal Jorsins, til at her tali tja øynun manne, øynun avusne manne, ikkje tal mansins, men øynun manne. Og hans tal 623 og 636. Kapitel 14, vers 9. Og en tredje angelene fyllte tøymon, siande vi herare rødd, nekar mævur, tilbyi djauri og mynd hans, og møttekje, merskje hans og enne sutt, edla og i håndsøyna. Hin samme skal drekka av vøynunum av røye gods, som helt ut utan blanding inn i bykar harmavrøyes hans, og han skal være puntslavur, vi elde og svavule, og i nærveru hinne høylav og øngla, og i nærveru lamsins. Og røykuren av tara puntslo styr opp æver og æver, tar færa av i øren og i høyda hula helvete. Og han sa kvart John MacArthur frætar ut i grunnatikon. Og tar hava anka kvøyl og dædla nått som tilbya djaure og mynd hansara, og hver som helst i møttekur merkje navns hansara. Her 12 møyen kjatt om en høylav, til å si at høylav skulle tåle etter, til færre jøkken etter. Her tar som halda bøyene tja gode og trygg Jesu, tar som tåla at færre jøkken hentan elden her som færre koma. Cheers well.